Ein af hennar var ein drongur sum æt Kyle. Hann var 14 ára gamal og hann var svo metalja ljótur. Og allar jentnar hata hann. Men Kyle hevur ein góðan vin sum heitir Elsa og hon 22 ár, men ta leggur hann 80. Elsa vaskikona herbeginn og nú skuldi ta høyra sövn um kuss þeim møttist. You can watch anything you want to, man. Eitt kvöldi satt Kyle inni og kjettu sig svo vanligt. Og drömde om en agente som han var så seriøy for elskar vi. Åh, Ljodis, jeg elsker det. Hon er rett og purlott her, og brukte briller lika som Carl. Og hon er en av stora og vekra pirra, mitt av nøsene. Og agenten er Ljodis, og som Carl var så rævlig for lipter vi. Men Carl er en så rævlig luttland og ljodan pyssling. Og han er betendelse i pysslingen, til han glemte av vaskan i 6 måneder. Og det hadde omtid Ljótus ikke. Men brottelig av kvakka vi, da han fikk sms fra omkron som gjør telefonballade. Og her stod. Kyle, du transporterer jeg vinkelslubare ved mergersås og utsplatter jeg kan medskrepe ved spilt og meise og skinkebind og i heit og zebra spine og i drøpe til jeg kastet inn til bomsene og herbergene. Kyle började att ristas. Det var bara i actionfilmen att man blev högt och jag blev driven. Men nu var det inte i honom. Han blev så bänken att han får ut i tunne att sputja. Og i sputjen var sylta gjerra gurskir og mjölklumpar. Men Carl visste hva han skulle gjerra, så han beid tennina saman og myntis til åratetje som sigur. Dorime, interimo ad appare dorime, ameno, ameno, lantire. Dett du frukter skal du bare se i øynene og gøre nær av. Så han rann ta dyra så han var mentur om han i herberge. Han rann så kjøtt at han prumpa i en luttland. Ta ljóa i som ta man kjemmer til a seta seg enna Mariehönnu som akkurat til sove. En gommel kona blev ill og røpte jo av han. Ungdomen er nu at døvun halda seg kunne skyta og alt. Kyle smaflente innan tana. Og så han visste han finkur, til det har jeg sett i en film som at i Afrika spiser de karriboller. Men endelig var han kommet om han i herberge. Han sa en bomsita og tåsa vid en snigel. Heita du skjener. Og en annan bomsir stod og reipa i seg for en fitt og botje. Jeg kjenner stål som nekk bedre å sitte av enn to. Carl blev øvensjukker og leie seg nyr av kjela måltene. Gutti, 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 så fint, gutti, gutti, gutti. Men akkurat da han skulle køre buksene nyr og knudja rumpene i måltene, kom en lyd til kona og tog i han. Jasp! Fra tog løtene visste han at hetta var framtøyen. Han følte i håndene av konene klaska oppe mot rumpene. Og at han har hese og henting, kom han kvørst kveld om han i herberget er blevet flongter.
og han helt at han nu var viner. Men det var det ikke.